Man har jo alltid hørt at man ikke skal ta varmt vann rett fra kranen i matlaging eller for eksempel kaffelaging. Ah, ja. Men hvorfor ikke da egentlig? Dette funker jo helt fint. Så hadde det ikke vært gøy om jeg slapp å måtte helle kaffe oppi der, skru på sånn. Hadde det ikke vært kult om det bare egentlig bare hver gang jeg skrudde på, kom kaffe rett ut av kranen. Planen det altså å kombinere det som inni her med dette her. Det faren for blyforgiftning så gjør den det advart mot å bruke varmt vatten rett fra kranen. Det mener at jeg leste at bly ikke så farlig som det var før. At det er mye mindre farlig nå enn det var før med bly. Du tenker moderne bly versus gammeldags bly? Jeg tror grunnstoffene våre er ganske stabile, faktisk. Jo, men det går jo an å finne ut at jern er jo for eksempel veldig sunn. Bly er selvsagt like farlig nå som det var før. I gamle hus er varmtvannstankene av kobber, og rørskjøtene ble ofte lodda med en blylegering. Men med moderne rør og tanker er tungmetallet borte, noe som skal gjøre det mulig, i hvert fall i teorien, å kunne drikke kaffe rett fra kranen. Flere forslag? Det er ikke bare å åpne en varmtvannstank, sier du. Jeg skulle rett vei. Ikke litt. Og så hitter vi. Jeg må bare prøve nå. Hei! Der! Der! Yes, da! Rør ute, oppe med trakta og nedi med kaffen. Hei! Hei! Hohoi! Vent litt! Det var fullt! Cirka 20 poser på en tank. Der omkring. Ser du ingenting? Man kan jo si allerede nå at det er jo tungvint. Forberedelsen er jo tungvint. Ja, altså, poenget var jo for å spare litt tid, slippe å helle opp i koppen hver gang. Ja. Jeg har en sånn følelse av det. Alle andre sånne TV-program som gjør sånne ting som dette her, de vet alltid hvor de driver. Jeg aner ikke hva siden. Kan vi klippe til at vi vet hvor vi gjør bare? Ja. Kanskje det er en overraskende service? Hey, a surprise! Der er det jo noe. Lite skjoldtilfelle her. Etasje. Ja, skru opp! Ja, da er det klart! Genialt! Hei! Ikke en lekkasje? Jo. Ja, ja. En liten lekkasje. Hvordan? En kopp kaffe? Spennende! Ok, will you do the honor? Varmt vann? Ja. Det kan være litt luftig i øynene, så kanskje det skal... Sånn, ja. Jeg kvekker alltid litt her. Så skal vi jo hente frem det som er nede i... Oi! Genialt! En kopp ferdig varm kaffe. Oh, det er godt. Oh, det er kaffe! Det er kaffe! Det er kaffe! Det smaker kaffe! Med sånn ordentlig latte, eller sånn bønneskum. Ja. Er det vann for kaffe? Se på oss inn da. Se her nå. Kaldt vann. Kaffe. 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 Kaldt vann.